stopper, tænk det tak. Vi skubber studen pjalle. Vinterlæggende. Fortsatt litt på sneiva på afterski i går. Møtte på en frøken i La Bon Boy. Hun sa oh, apparo, rapparei. Jeg og du skal shotte opp i eisen. Jeg og du skal apparo, rapparei. I kveld skal vi kose foran beisen. Jeg og du skal Storfjell ligger 1001 meter over havet. Og her på høyfjellet skiksa tynnere enn lufta. Tights og disco lights.